Jeg har syklet hele året I 3 sesonger, og gikk fra å sykle vanlig sykkel til å nå sykle el. Så jeg har blitt litt latere. Altså, det her jo charmøretappen på min vei til jobben, så jeg gleder meg jo egentlig til hver gang jeg kommer og kan se utover fjorden. Og det veldig deilig å føle at man faktisk får vært litt ute, om ikke I naturen, så I hvert fall ute I frisk luft hver eneste dag. Jeg så heldig at jeg har sykkelvei nesten hele veien hjemmefra og til jobb, og I sentrum det stort sett alltid veldig greit å brøyte på morgenen. Og så det noen strekker fra I nærheten av der jeg bor som ikke alltid like godt drifta, men jeg har faktisk sendt melding til Bymiljøetaten på bymelding, og da kom de søren meg og måka dagen etterpå. Det faktisk veldig mange som spør om det ikke skummelt å sykle på vinteren, og da pleier jeg å svare at jeg synes egentlig det føles tryggere på sykkelen enn på beina. For på sykkelen så har jeg jo pigger, og det har jeg ikke på skoene.